att komma hit sånn som jag var på när jag kom till landbrukskonferensen idag och väldigt mycket bra inlägg där då för att jag är väldigt intresserad I landbruk och slik. Så jag syns på en måte när jag kan komma så få höra vad andra har för slags synspunkt på ting för att jag är ju avlöser och har varit avlöser länge I hvert fall I 6 år men för mig som bare 22 år så syns jag det ganska länge och I den jobben du har då så handlar det mycket om och så føler jeg da at du skal gjøre en jobb, og der du vet at hvis du gjør det feil, da får det store konsekvenser for dem som du arbeider hos. Og for det meste så jeg drevet på Toten, for det var jo avløser der da, for det meste gjennom at vi flatene på der I Oslo på sommeren I 2004. Så da var jeg med, det var noen som hadde slik fellesbeit, det jo 4-5 dager som går opp, og så har de en røkter fast om sommeren. Sen ligger jeg slik litt av bu, og så Det to egentlig to brakker som satt opp, så som sli over en slik lem, og så har den I seng og så en dass. Og så jeg var med mye på det jeg begynner med, og fikk noen opplæringer der, og siden så har det vært mange forskjellige plasser. Både løvstidsfjøs, båtsfjøs, og både nyere dato, mjølkerobot. Det ikke kanskje det jeg som ser mest for litt å drive med, men jeg har prøvd å finne ut at det ble eller mer å gjøre enn. Men så har også vært på landbruksskole og møtt mange kompiser, for at det landbruksskole på Lena på Toten, og der det mye folk fra Gudbrandsdalen, for at det utrolig mye gardbrukere som driver med ku og gris, og det tatt opp det der. Så mange av kompisene mine, de kommer, har mange oppe på Ottadalen, og så det noen på Dovre, og mange av dem, de tykker også det at det har tenkt at det opplevd seg for at jeg skjønner at de ikke kan se mye, så ser de at det mørk, og da tror de ikke at det kan nok gå. Og jeg kan ikke si nødvendigvis at jeg så gjerne og flink, men jeg prøver så godt jeg kan, og jeg Norgesmester 4 år på rad, det ikke noe kjempeprestasjon I seg selv det, men jeg tykker det artig, for at det ikke så mange med, men de som med dem gode, pleier jeg å si. Og så det til slutt da, så det Surnadalsdialekta, og den litt nervøs for, for at jeg vet at det mange av dere som sitter her som hjelm av gode til det. Og de får ham unnskyldt for at jeg aldri bodde I bøgden, men jeg har vært mye I Gammelstuen, for mor min også kommer derifra. Og vi nok til Vinderdalen, og hver påskhelg, og ja, for så vidt hele påsk også, så har vi vært I Vinderdalen. Og jeg tykker at Surnadalen en kjølig fin plass. De har mye kultur, de holder på med mye som gøtt. Jeg har haft mye til barndommen min her, og det kanskje den dialekten som fascinerer meg mest. For at de her og det jo, ja, innen 12, 13, 14, 15, 16, 20 og mye år siden folk forstår som ikke kommer fra bøten. Så det tykker jeg kjølig fascinerende. Så med det så vil jeg egentlig bare si takk, det var selv godt, gutt at dere ville høre på meg, så håper jeg at innfri slik må gå det. Takk for meg.